Ja, för forsan. Men du, det ska inte vara för... Det ska vara en kämpegrimas. Jag ska en kämpevis för vart här i fall. Bra det där. Over bjørk, hvis du ser der over bjørken, Erik, så ser du det strypen, tverrstripen der, det er skuringsstripene fra isen. Mhm. Ser du dem, Erik? Ja, jeg ser dem. Skal jeg peke en gang til? Du kan si det for tredje gang. Ja. Du sa nå at den ble kokt. Alle mine medelever bare forsvant. Ja, her er det på med fjell MP3. Se på det fjellet der da. Oi. Åh. Det var vakkert. Hva det heter? Hva heter det fjellet? Støyfjellet, tror jeg. Jeg tror det heter Bispen. Eller så er det dronningen, eller så er det kongen. Hvor er det så for noe? Skrivefjell. Hæ? Er det her lokal sten, for eksempel? Det er det. I hvert fall bratt stein. Veldig bratt. Men Erik sier at rust er inn i år. Rusten er jo ikke inn. Hva? Russen er jo ikke inn den, hun begynner å bli ut. Hva så det var for noe? Det går jo ørret å vake. Nei, ja nei. Den går vel ikke akkurat, det vil ikke jeg ha sagt. Det er himmelig, det er kikkerten. Da har vi kommet til... Hva var det heter her nå? Valdal.